Ja, velkommen alle sammen til NUPIs webinar om covid-19 og utenrikspolitikken. Koronakrisen er global. Den har rammet alle land og nesten alle land samtidig. Det er en stor global helsekrise. Sist jeg sjekket i dag så var det ca. 5,5 millioner som er bekreftet smittet, og mer enn 360 000 personer er døde. Samtidig så har nedstenging av global økonomi medførte en voldsom nedkjøling og omveltning i global økonomi. IMF varslet at det er den største økonomiske krise siden depresjonen på slutten av 1920-tallet. Arbeidsledigheten er høy, og det er store sosiale kostnader. Vi så også noen viktige trekk i internasjonal politikk som synes å forsterkes. Bare nevne to av de. Det første er stormaktsrivalisering. Ikke minst forholdet mellom USA og Kina, som har blitt dårligere gjennom denne krisen. Og så er jo et dårlig internasjonalt samarbeidsklima generelt. Betydelig press på både nasjonale og internasjonale institusjoner. To spørsmål reiser seg, og det tenker jeg vi skal diskutere i dag. Og det er, hva er de viktigste endringene i internasjonal politikk som følge av korona? Og hva er nå det rådende analysen da, og situasjonsforståelsen i utenriksdepartementet? Og det andre er punkt om handling. Hva gjør vi nå? Hva betyr dette for norsk utenrikspolitikk? Vi er så heldige at vi har fått med oss utenriksminister Ine Eriksen Søreide til å reflektere om dette. Kunne ikke vært noen bedre. Hun har vært utenriksminister siden 2017. Hun var det forut for det, så var hun forsvarsminister i 4 år. Og har vært leder i Stortingets utenriks- og forsvarskomité og nyter høy internasjonal anseelse. Velkommen, tusen takk. Før du skal få ordet, så skal jeg si et par ting. Vi vil holde på cirka en time. Utenriksministeren må løpe innen klokka 5, sharp. Vi skal ha en kort innledning fra utenriksministeren, og så skal vi ha en liten dialog, og det er anledning til å stille spørsmål. Det er bare å sette i gang og stille spørsmål. Du skriver i chat-funksjonen på høyre side i Teams-appen. Og hvis dere trykker på like på spørsmålene, så vil de klatre oppover. Så skal jeg prøve å stille de mest likte og de beste spørsmålene. Hele sansen vil bli tatt opp og lagt ut på vår YouTube-side. Så da, det er det jeg tenkte å si innledningsvis. Så velkommen til utenriksministeren. Tusen takk for at du kan stille opp. Det setter vi veldig stor pris på. Ordet er ditt. Vær så god. Tusen takk for det, Ulf. Veldig hyggelig å være med på dette webinaret. Vi har jo etter hvert alle sammen blitt ganske gode på å håndtere digitale løsninger, og dette er jo da ikke noe unntak. Og etter det jeg skjønner, så er jo selvfølgelig også outreachen som gjøres på disse webinarene nesten enda større enn om vi hadde samlet folk fysisk, selv om jeg må innrømme at jeg savner å møte folk fysisk også. Jeg tenkte bare å si noen innledende ord litt til det som Ulf og jeg skal diskutere, og de spørsmålene dere måtte ha. Det er helt riktig som Ulf sier at vi står midt i en global pandemi som rammer alle, riktig nok til litt ulikt tidspunkt, men så å si samtidig innenfor liksom et rimelig tidsrom. Men det er selvfølgelig alt for tidlig nå å konkludere på alle langtidsvirkningene, men det er heller ingen tvil om at analysene må begynne nå, og vi ser allerede noen trekk som forsterkes veldig tydelig av det vi ser. Jeg skal peke på noen av dem, og så si litt om hvordan vi jobber nå. Poenget for oss er jo å forsøke å identifisere risiko, og med risiko så mener jeg særlig det som kan utfordre Norges handlingsrom. Og det er jo for oss et usedvanlig viktig poeng at vårt utenrikspolitiske handlingsrom alltid har vært definert av vår evne til å bygge allianser og inngå samarbeid. Og det er, som Ulf var inne på helt innledningsvis, nå under ganske betydelig press. Det er ikke nytt med pandemien, men det forsterkes med pandemien. I tillegg så ser vi en god del utviklingstrekk, som vi jo fortsatt ikke vet om kommer til å medføre helt fundamentale endringer av landskap og spilleregler, eller om det er forbigående.
Men noen av de trekka det helt åpenbare, en tiltagende stormaktsrivalisering, da særlig mellom USA og Kina. Den heller ikke ny, men den har blitt forsterket, og den stikker jo mye dypere enn det jeg tror man kan få inntrykk av og til ved å følge debattene, fordi det jo mange som spør meg om, men dette jo bare et spørsmål om toll og handel, men det mye, mye mer enn det, det stikker mye dypere, det en dyp strategisk rivalisering. Og jeg tror at det vi ser nå utspiller seg særlig i Verdens helseorganisasjon et ganske godt bilde på det. Det blir nok en arena hvor denne strategiske rivaliseringen kan spille seg ut. Men husk også at dette jo et område hvor det relativt stor enighet mellom partiene i USA. Altså om du har en demokratisk eller republikansk president, så den strategiske rivaliseringen med Kina en ganske konstant faktor, og det merker vi også ganske godt i de kommentarene som kommer fra begge sider i USA. Så spørsmålet, kommer nasjonalismen til å bli en sterkere kraft internasjonalt, eller det vi ser nå en litt forbigående situasjon hvor alle i større grad tenker på seg og sitt, eller det noe vi kan forvente at varer ved? Det noen stater som kommer til å komme ut av pandemien mer eller mindre som autoritære stater, som ikke nødvendigvis var det før, men hvor en del utviklingstrekk har blitt forsterket gjennom for eksempel kriselovgivning og tiltak som satt inn for å håndtere pandemien? Det sånn at handelsrestriksjonene vi ser i dag kommer til å gå over i mer proteksjonisme, eller kommer de til å rulles tilbake når pandemien etter hvert legger seg, fordi interessen man har for å handle og behovet for å handle kommer til å trumfe restriksjonene? Og ikke minst da hva som blir virkningene for oss. Vi vet jo at denne krisen på mange måter kan vare lenge. Vi har nå fortsatt den akutte helsekrisen, men vi begynner jo å gå over i en fase hvor de sosioøkonomiske konsekvensene begynner å merkes godt, og de har igjen sterke ringvirkninger. På kort sikt så ser vi jo en ganske kraftig oppbremsing på mange måter i det internasjonale samarbeidet, det forpliktende internasjonale samarbeidet. Det mange initiativ vi med på, og vi tar veldig mange initiativ både internasjonalt og i nordisk kontekst, europeisk kontekst. Men hvis man tar to skritt tilbake og ser på det store bildet, så jo generelt vanskelighetene i det multilaterale systemet og samarbeidet dessverre noe som forsterkes i den situasjonen vi ser nå, når vi egentlig da trenger det stikk motsatte. Vi ser for eksempel at flere steder og i flere organisasjoner så man nå ikke i stand til å fatte fornuftige vedtak, rett og slett fordi at uenigheten så stor, og man legger så mye mer i diskusjonene, det ligger så mye mer bak enn bare et spørsmål som man tar stilling til i en aktuell organisasjon, enten det i Verdens helseorganisasjon eller det i UNICEF. Så det jo noen som feirer dette øyeblikket, hvis man kan kalle det, som nasjonalstatenes revansj over det globale. Og andre igjen ser det da som en slags statenes revansj over det private. Det mange forskjellige vinklinger av den diskusjonen, som dere selvfølgelig også har sett mye til. Og jeg mener at begge deler feil. Det ene fordi det ikke noe å revansjere her. Det jo ikke sånn at en sterk nasjonalstat og et sterkt internasjonalt samarbeid motsetninger. Det jo tvert imot forutsetninger for hverandre. Og det har alltid vært sånn at en sterk nasjonalstat bygger på et sterkt internasjonalt samarbeid. Og for vår del skal jeg nevne to veldig konkrete eksempler. Havretten og EØS-avtalen. Det to veldig gode eksempler på hva som har gjort Norge sterkt og velstående og til den posisjonen vi har i dag. Det andre jo at vi har sterke stater fordi vi har en velutviklet privat sektor. Og det tror jeg også et viktig poeng å få fram i disse tider. Det som bør uroe oss, det jo forestillingen om at dette et øyeblikk av revansj. Fordi det fører ganske mange ting med oss. Så kan med seg, og det kan du på en måte si at kriser kan føre til økt samarbeid. Churchill sa vel noe sånt som at never waste a good crisis. Det vel kanskje mer aktuelt enn noensinne i enkelte land. Og ikke sant, hans tid avfødte jo mange av de organisasjonene vi helt avhengige av i dag, og som vi bygger vår velstand, vår utvikling, vår økonomi på. Men det også fare for det motsatte, nemlig at innskrenkninger kan på en måte biter seg fast på en måte som gjør at spilleregler endres helt grunnleggende.
Og det betyr at samarbeidet svekkes, og igjen så vil det da bety at handlingsrommet for oss blir dårligere og mindre. Jeg tror vi bare også skal legge til sånn for ordens skyld at vi har jo fortsatt ikke lagt helt bak oss ettervirkningene av tidligere kriser. Og det betyr at det mange land som fortsatt sliter med det og som får dette på toppen. Så vil jeg bare si at på det litt mer langsiktige så har jeg det vi kaller fire bekymringer. Det ene er, eller overordnet selv så kaller jeg det fire farlige byks. Og det er altså hvis utviklingen kan skje ganske fort i den retning. Det ene er risikoen for et proteksjonistisk byks. Altså at det blir en mer langvarig situasjon med handelsrestriksjoner, med oppbygging av barrierer, som vi jo har brukt utrolig mye tid på å bygge ned, og som vi er helt avhengig av at holdes nede. Det andre er et autoritært byks. Som jeg var litt inne på innledningsvis, så er det jo flere land som nå bruker kriselover til å styre ved dekret eller til å innføre begrensninger på sivilt samfunn, på menneskerettighetsforkjempere og så videre. Bare bruk av karantene har jo vist seg mange steder å være en effektiv måte å fjerne meningsmotstandere for en lengre periode på. Sånne ting som vi tenker på som et smitteverntiltak er andre steder noe som brukes aktivt. Vi kan også komme til å se et nasjonalistisk byks, hvor vi altså er hvor man på en måte ser at den første fasen av krisen er nok så logisk for alle å håndtere. Vi tenker smittevern, vi tenker økonomiske kompensasjoner, støttetiltak. Det som er utfordringen er at det over tid kan bli brukt til å delegitimere det internasjonale samarbeidet. Og det er en problemstilling jeg var veldig opptatt av i min EU- og EØS-redegjørelse i Stortinget 5. mai, og som jeg har snakket en god del om etterpå, og som jeg er dypt bekymret for, og det er den store mengden med desinformasjon og misinformasjon som nå florerer på nettet, og som bidrar til å undergrave og underminere demokratiske institusjoner, smittevernmyndigheter, altså det, ikke sant, dette går på hele spennet mellom falske helseråd, og det at EU og NATO er i ferd med å gå i oppløsning. Og det er en alvorlig situasjon. Så er jeg også bekymret for det jeg vil kunne kalle et oppløsende byks. Og det er altså hvis vi kommer i en situasjon hvor mange av disse trekkene setter seg så kraftig, at de organisasjonene og samarbeidsformene vi hviler på, kommer til å oppløses i sin nåværende form. Det betyr ikke at FN oppløses eller Verdens handelsorganisasjon oppløses, men det betyr at de i enda mindre grad enn i dag blir i stand til å kunne for eksempel fatte fornuftige beslutninger. Og for Norge så har det jo de konsekvensene som jeg var litt inne på med handlingsrommet vårt som kan bli mindre. Det vi beskrev i multimeldinga har jo det har i hvert fall ikke blitt mindre aktuelt etter de siste ukene og månedene. Vi er helt avhengig av å ha internasjonale kjøreregler som gjelder for store og små land, der ikke den sterkestes rett gjelder, der vi har a level playing field og der vi kan konkurrere på like vilkår. Men det betyr også at en av de tingene vi snakket om i multimeldinga, nemlig at vi må bygge også andre former for allianser enn det vi har vært vant til, det har kanskje blitt enda mer aktuelt nå. Og som sagt, det er absolutt for tidlig å trekke de endelige konklusjonene, men jeg tror at når vi nå ser, begynner å ane konturene av hvilken retning det kan gå, i hvert fall i det korte perspektivet, så mener jeg at det er all grunn til at vi, når vi gjør våre analyser fortløpende, også er veldig klar over hvordan dette kan komme til å spille seg ut, og ikke minst koblingen mellom områder som vi tidligere ikke har koblet. Altså for eksempel en kobling mellom handel og sikkerhet. Det er en kobling som ikke er fremmed lenger for enkelte, og det mener jeg er en uheldig kobling, men som likevel er alvorlig og absolutt ikke usannsynlig. Og så er det jo mange ting man kan snakke om i marginen av det her, som for eksempel hva som nå skjer med rustningsarkitekturen, hva som skjer med andre spørsmål som nå står langt fremme på agendaen. Men jeg tenker jeg stopper der, så blir det mer tid til dialog og spørsmål. Kjempefint. Tusen takk. Du ga jo et veldig omfattende bilde av mange av de risikofaktorene som er der. I går så gikk fristen til Forskningsrådet ut, og mange av de spørsmålene som du reiser her er jo, egner seg jo til
det gode og grundige analyser og forskningsspørsmål. Så det, men jeg tenkte bare, jeg tenkte vi kunne ha en diskusjon om et par av disse spørsmålene etter hvert, men la meg starte med et veldig enkelt spørsmål egentlig. Hvor forberedt var UD på denne pandemien? Altså, hvis vi spoler tida litt tilbake, så tsunamikrisen var jo en stor krise, ble utløst også en stor krise for Utenriksdepartementet. Og reist hele det spørsmålet om nordmenn, Utenriksdepartementets oppgave med konsulære saker og ta vare på nordmenn i utlandet. Så kan jeg bare si liksom veldig kort om hva dere har gjort i denne krisen med håndtering av nordmenn. For det i seg selv er ganske viktig spørsmål. Absolutt, og det er heller ingen tvil om at det var mange læringspunkter i UD etter tsunamien, helt åpenbart. Det som jo er veldig spesielt med den krisen her, er at den treffer alle land, og den treffer omtrent samtidig, sånn at det vi tidligere har opplevd at kriser kanskje treffer ett land eller en region, og er ganske avgrenset og definert, så er jo ikke pandemien det. Og den har jo også et annet særtrekk, nemlig at reiser du ut, så tar du med deg hjem igjen, eller i hvert fall risiko for det. Så det første fokuset vårt var jo selvfølgelig å hjelpe nordmenn som var stranda i utlandet. Vi har fått flere tusen nordmenn hjem. Vi har hatt 48 flyvninger som vi har satt opp med en garantiordning sammen med Samferdselsdepartementet. Og vi har også lagt til rette for at folk skal kunne komme seg på europeiske, altså som EU har satt opp, og vi har tatt med europæere på våre fly. Og vi har ytt så mye konsulær bistand vi bare kan til nordmenn som da er i utlandet, og som noen har valgt å bli av ulike årsaker. Så det har vært en viktig prioritet for oss. Og vi skrudde jo umiddelbart om kriseorganisasjonen vår her, sånn at vi flytta nesten 100 medarbeidere fra andre stillinger og over til å jobbe med publikumshenvendelser, det å få arrangert flyreiser, det å ha kontakt med andre nordiske land. Så vi har hatt, det har vært veldig interessant å se, vi har hatt mange medarbeidere som ikke nødvendigvis jobber med det til daglig, som har sittet til og med på hjemmekontor og svart på publikumshenvendelser, fordi at vi har jo ikke kunnet ha folk i UD på samme måte vi heller. Det har fungert veldig, veldig fint, og vi har mottatt nå nesten 40 000 henvendelser siden 12. mars, så det har vært ganske intensivt. Og vi har hatt et utrolig godt nordisk samarbeid også på det konsulære feltet. Og så har vi også jobbet veldig intensivt sammen med helsedepartementet på det å få inn smittevernutstyr særlig. Så vi har hatt medarbeidere som har vært i Helse Sør-Øst, og som har jobbet da direkte med å få satt opp flighter, få plass på, altså på kargoplass, og det å ikke minst sørge for at varene kommer seg fra avsenderlandet og til oss, for det har også vært betydelige utfordringer med i perioder. Så jeg vil si at liksom i hele det spennet så har vi rett og slett bare vært så operative som det går an, samtidig som vi har holdt på med de andre og vanlige tingene vi også gjør, ikke sant? Det må jo ikke stoppe opp selv om pandemien kommer. Så det har vært og er veldig interessant. Vi står jo fortsatt midt oppi det, men det er klart intensiteten avtar litt grann nå, det merker vi, men fortsatt veldig mye som må gjøres på de feltene. Ja, og det reiser et annet relatert spørsmål, for mange av de risikofaktorene som du tar opp handler egentlig om risiko knyttet til samfunnssikkerhet i Norge i en bred forstand. Ikke bare klassisk sikkerhetspolitikk eller klassisk diplomati, det kan handle om klima, eller kan handle om pandemi, epidemi. Og mange av disse områdene er jo egentlig liksom bare i skjæringsfeltet til utenrikspolitikken, den klassiske utenrikspolitikken. Så jeg tenker denne koronakrisen også på en måte reiser noen grunnleggende spørsmål om forhold mellom innenrikspolitikk og utenrikspolitikk, utenrikspolitikkens rolle. Interessant å høre, har du gjort deg noen refleksjoner om disse tingene? Jeg ser i den FNs sikkerhetsrådskampanjen også, så er på en måte klima og sikkerhet, i og for seg global helse, som har vært et viktig spor i norsk utenrikspolitikk lenge, men det er på en måte, hvor går grensene for utenrikspolitikken? Har den noen grenser? Jeg skulle til å si at den er helt grenseløs, selvfølgelig. Men du peker jo på et veldig interessant poeng, fordi det jeg tror mange har oppdaget og opplevd ganske tydelig nå under pandemien, er jo for det første selvfølgelig at UD er hele statsforvaltningens apparat, altså om det er innenriks eller utenriks har egentlig ikke så veldig mye å si, fordi at vi har en kompetanse som
andre trenger, for eksempel når det gjelder å få inn smittevernutstyr, gjøre avtaler, kjenne lokale forhold. Vi har fått gjenåpna fabrikker som produserer utstyr som et norsk firma trenger til å produsere disse smittekuvøsene som skal inn i fly. Altså, alle mulige sånne ting ville ikke vært mulig uten. Men jeg tror generelt så kan man si at skillet mellom innenrikspolitikk og utenrikspolitikk viskes mer og mer ut, og vi ser det jo kanskje tydeligst i nordområdene til daglig, at det er et veldig godt eksempel på der liksom innenriks- og utenrikspolitikken møtes veldig klart. Og vi ser jo også i, som du peker på, i de situasjonene vi nå står i, eller ikke situasjonene, men altså den, sånn som verden ser ut nå, så blir jo stadig flere trusler og konflikter også flettet inn i hverandre. Altså, klima er en typisk trusselmultiplikator. Det er noe som kan gjøre en situasjon veldig mye verre enn den i utgangspunktet var. Og den kan også føre til at du får konflikter på steder du ikke hadde trodd, og de blir mer langvarige enn du hadde trodd. Og derfor er klimaendringer en del av det vi vurderer som viktig å håndtere i Sikkerhetsrådet, hvis vi kommer inn dit. Og det er jo noe som både Tyskland, Dominikansk republikk nå også løfter, så dette blir liksom mer og mer aktuelt, men det forteller også noe om kombinasjonen mellom, mellom fagområder som kanskje er tydeligere nå enn vi har sett før. Og vi er jo, bare for å ta det til slutt, vi er jo også bekymret for at denne pandemien, eller konsekvensen av pandemien, på et eller annet tidspunkt også skal vippe over i en større sikkerhetspolitisk krise. Jeg tror det er veldig viktig at du snakker mye om forholdet mellom, liksom du nevnte, om forholdet mellom politikk og marked, mellom offentlig privat, mellom økonomi og sikkerhetspolitikk. Så det er ikke sånn at det er ikke noe svart-hvit her, men det man står oppe i er at grensene mellom hva man tillater, eller man ønsker at private skal håndtere, hva som er fritt for et marked, etc. Det er jo en grensedragning og omfolkning av de grensene som skjer, som er veldig spennende. Men kom, la oss liksom løfte blikket enda mer, og så si, du var inne på dette med stormaktsrivalisering. La oss snakke litt om USA. Fordi at, slik jeg oppfatter koronakrisen, og det er mange andre forskere også, som skriver om dette, at det er kanskje en av de første store, moderne krisene, der det er et viktig kjennetegn at det ikke finnes amerikansk ledelse. Det er en krise uten amerikansk ledelse, egentlig, og USA synes primært å være opptatt av en, på en måte, en slags rivalisering med Kina, og en oppdemmingspolitikk, og kanskje også en frakoblingspolitikk. Og så kan man si mye om intrigene i amerikansk politikk, som sikkert kommer til å tilta i løpet av frem til valget. Men hva er dine tanker på en måte om hva denne litt nye posisjonen for USA betyr for det transatlantiske, og hva det betyr for global orden? For det er på en måte en slags litt amerikansk tilbaketrekning som må reise noen grunnleggende spørsmål om handlingsrom også for Norge, sånn som du var inne på. Ja, altså det er jo ingen tvil om at USA nå inntar en annen rolle enn de har gjort før, men jeg tror heller ikke vi skal glemme at rent sikkerhetspolitisk, når det gjelder amerikansk nærvær i Europa, så er jo det sterkere nå enn det var tidligere. Og det var jo egentlig Obama som egentlig for alvor begynte The Pivot to Asia og egentlig vendte blikket en annen vei enn Europa. Så jeg tror i rettferdighetens navn må man også erkjenne at det amerikanerne nå gjør med nærværet i Europa, og ikke minst også engasjementet i NATO, det at de stilte så sterkt som de gjorde på Cold Response da vi hadde Trident Juncture-øvelsen, er jo faktisk noe som er ganske substansielt nytt da, fra amerikanerne de siste årene. Det er positivt, det har vi ønsket, og det vil vi se mer av. Men det er jo nettopp fordi vi ønsker amerikansk lederskap. Og min bekymring er jo at hvis USA gradvis trekker seg tilbake fra både de internasjonale organisasjonene, fra det internasjonale samarbeidet, så har det betydelige konsekvenser, fordi det er andre som fyller tomrommet. Det er jo ikke sånn at man blir stående uten et form for lederskap, men det blir da et annet lederskap som kanskje legger andre verdier til grunn, andre interesser til grunn, enn det vi har både ønsket og jobbet sammen med USA og en lang rekke andre allierte om i lang tid. Og det er klart at når man også da
opplever at det kan være, ikke bare kan være, men det er mer uforutsigbart hvilken posisjon amerikanerne vil ta på forskjellige områder, og hvilken, på en måte, hvilket språk som brukes, hvordan man agerer. Så er det klart at det skaper en utfordring, og kanskje særlig i en situasjon som nå, hvor det også er rimelig å si at kanskje særlig Kina bruker denne pandemien også til å drive et ganske utstrakt diplomati. Og det er jo blant annet fordi at de kan fylle delvis et tomrom. Mm. Men det vil fylles da på en ganske annerledes måte. Du holdt en tale om Kina i vinter på Leankollen. Så la oss snakke litt om Kina. Det er flere som også ønsker at vi skal stille spørsmål. Jeg skal komme tilbake til spørsmål straks, men et viktig aspekt ved Kina er jo egentlig Kina-Europa-relasjon. Hadde det ikke vært for korona, så ville Kina-Europa-forholdet vært et av de viktige forholdene i europeisk offentlighet, tror jeg, i løpet av 2020. Det var berammet et toppmøte, og så et EU-Kina-møte, Angela Merkel skulle være i Kina, etc. Og EU har jo på en måte laget et slags strategisk paper om sin Kina-politikk i fjor. Og gjennom denne krisen så har man sett at det er en viss samling rundt Kina-politikken i Europa. Men samtidig så er det vel sånn at Europa ikke ønsker å måtte velge mellom Kina eller USA. Men det er ikke noe tvil om at Europa har blitt mye, skal vi si, litt tøffere overfor Kina i denne perioden. Så hvordan ser du egentlig på norsk Kina-politikk i forhold til denne trekanten liksom med Europa, USA og Kina? Er det sånn at du tenker at norsk europapolitikk vil ligge nært den som vokser frem som den europeiske politikken? Altså, for det første så er vi jo, vil jeg si, ofte veldig godt samstemt i Europa om en del av disse politikkområdene, altså både når det gjelder en strategisk rivalisering og for så vidt i andre sammenhenger. Og jeg tror ikke det er noe stor tvil om hvor du vil se de fleste europeiske land lene seg og synliggjøre sin tilhørighet, og det mener jeg det er det all grunn til å gjøre også. Samtidig så er det jo heller ikke tvil om at det er et ønske fra europeiske land også om et konstruktivt samarbeid med Kina. Jeg tror ikke man skal gå langt for å se behovet for å engasjere Kina konstruktivt i multilaterale sammenhenger. Altså, man klarer ikke å løse klimautfordringen uten at Kina er med. Det er så enkelt og så vanskelig som det. Og vi er jo helt avhengig av Kina og Kinas engasjement i mange saker, nettopp på grunn av størrelsen, det at det er verdens nest største økonomi. Altså, det er veldig mange ting som tilsier det. Samtidig så tror jeg heller ikke at du ser i europeisk kontekst at man ikke ser også de utfordringene som en relasjon med Kina kan bringe med seg. Og det var nettopp derfor jeg var litt opptatt av det i den talen på Leankollen også, og vise at bildet ikke er svart-hvitt. Altså jeg sa den gangen også, og det mener jeg veldig sterkt, at Norge har jo ikke et endimensjonalt forhold til noe land, heller ikke til Kina, heller ikke til USA. Det betyr at det er områder der vi ser at det er viktig å kunne samarbeide, der vi drar gjensidig nytte av samarbeidet, og så er det områder vi ser at vi har helt ulike syn. Og når vi nå ser den rollen som Kina over tid, men kanskje sterkere de siste årene, har tatt og ønsker å ta i Arktis og nordområdene, så er jo det noe vi sier at vi ønsker velkommen, men det må skje innenfor rammene og spillereglene som allerede eksisterer. På samme måte som vi jo er veldig klare og tydelige når det gjelder menneskerettighetsspørsmål der vi er uenige. Og det er jo ting vi formidler både direkte til kineserne, men også jobber sammen med andre land om å fremme. Det betyr ikke at vi kommer til å bli enige, men det er allikevel en norsk linje som har ligget fast over tid, der man forsøker å engasjere konstruktivt der det er mulig, og samtidig gir uttrykk for uenighet. Men det jeg tror vi skal være oppmerksomme på nå med Kina, er jo selvfølgelig hvordan utviklingen der nå er, kjølvannet av pandemien vil være, fordi
dette skulle jo være året, 2020 skulle jo være året hvor man for alvor skulle sette punktum for at fattigdommen var utrydda. Det kan jo nå komme til å bli kraftig endret. Og for første gang så har jo Folkekongressen ikke satt et mål for økonomisk vekst, og det forteller også ganske mye for hvordan de vurderer utsiktene. Og det som er det store spørsmålet er jo om dette da trekker Kina i ytterligere ideologisk retning, eller en mer pragmatisk og åpnere retning, for eksempel for å få i gang igjen handel og etterspørsel etter kinesiske varer. Og igjen, dette er ikke noe vi har fasiten på i dag, men det er jo en utvikling vi følger med veldig, veldig stor interesse. Og vi er jo ikke alene om det, det er analyseapparat i gang mange steder for å se på hvilke konsekvenser det får. Men kan jeg ta et spørsmål her til dette som jeg ser flere har ønsket at det blir stilt også, og det knytter seg til Hong Kong. I løpet av de siste dagene så har man sett at mainland China har på en måte foreslått en ny sikkerhetslov som vil være inngripende, som mange vil si kommer i konflikt med ideen om one country, two system. Og samtidig så er det jo ikke usannsynlig at G7 kan også ta noen posisjoner. G7-landene vil kunne komme med noen uttalelser rundt Hongkong-situasjonen. Så hvordan ser du på Hongkong-situasjonen? Og har norsk utenriksdepartement kommet med noen uttalelser om det? Eller, og har vi noe i vår avtale med Kina som eventuelt skal legge noen føringer eller restriksjoner på hva du og norsk utenrikspolitikk, hvordan det skal utformes og uttales? Nei, altså, for å ta det siste først, det er det ikke. Vi har ingen begrensninger på noen måte, og det viser vi jo veldig klart også gjennom den politikken vi fører, at vi er veldig åpne og tydelige i kritikken der vi mener det er grunnlag for det. Enten det gjelder Xinjiang, eller det gjelder Hong Kong, eller det gjelder andre sammenhenger som er knyttet av blant annet til menneskerettigheter. Og samtidig så er vi jo også veldig opptatt av å finne og bygge gode allianser med land der vi kan det, og det gjør at vi av og til er medforslagsstillere, eller at vi sender brev sammen med andre land også som har de samme bekymringene som oss. Og det merker vi at det er en måte å jobbe på som vi synes fungerer godt. Altså både det å kunne ta det alene og bilateralt, og det å kunne ta det gjennom Menneskerettighetsrådet eller gjennom at flere land går sammen. Og vi er jo veldig opptatt av å synliggjøre det som er norsk politikk, og som har vært norsk politikk over lang tid, og det er ingen endring i den. Og akkurat når det gjelder Hongkong, så er vi også bekymret for det som nå skjer, fordi at det kan føre til en tilstramming som gjør at hele fundamentet for ett land, to systemer egentlig vakler. Det bygger jo på at man har et sett med rettigheter, at man har en rettsstat som fungerer. Og det er klart at hvis denne sikkerhetsloven, sånn som den ser ut nå, blir implementert, så kan det utfordre det systemet. Og det har vi gitt tydelig uttrykk for ved flere anledninger, senest i forrige uke. Og vi mener det er viktig å fortsette å gjøre det, både alene og sammen med andre land, fordi vår bekymring handler jo om også den risikoen som ligger, som vi har sett både tidligere, men også tilløp til nå, at det kan også føre med seg betydelig uro, arrestasjoner, fengslinger, og ikke minst også en til dels ganske farlig situasjon. Mm. Ok, jeg vil komme tilbake til noen av disse temaene etter hvert når vi åpner opp, men før vi åpner opp, så la meg ta et siste spørsmål, og det handler om Europa, egentlig. Som ikke er om Europas forhold til Kina og Europas forhold til omverdenen, egentlig, men det indre europeiske spenningene. For koronakrisen har på en måte akselerert og intensivert noen spørsmål, men samtidig så har man sett også en slags erkjennelse av kanskje noe mer solidaritet på ett nivå også. Så franske president Macron snakket om liksom tre-fire viktige spørsmål. Det første er jo grensene. Så når de ble lukket, så er det symbolsk viktig ting for Europa. Så det er spørsmålet, hvordan skal de åpnes igjen? Det andre spørsmålet er jo om solidaritet. Det er ikke noe tvil om at noen land og noen regioner har blitt vesentlig mer rammet av dette enn andre. Og noen samfunnsgrupper også, mer enn andre. Så er spørsmålet,
hvor mye, hva som ligger egentlig i europeisk samarbeid? Betyr det at man, er det tilstrekkelig å bare låne ut pengene til å hjelpe dem, eller må man ut og ta også mer felles ansvar for de nedgangene som kommer? Og det tredje er på en måte, er slik at Europa er i stand til å handle med å ha tilstrekkelig medisiner og ivareta egne interesser skikkelig i en verden som kan ha litt flere restriksjoner på handel. Jeg tror din kollega, EUs utenriksminister, hadde oppdaget at de aller fleste Paracet-pillene kom fra, ble ikke produsert i Europa. Det synes han var negativt. Men det reiser noen grunnleggende spørsmål om Europas fremtid, EUs fremtid. Italienere har vært frustrert, og noen tror til og med at kanskje Italia, mange Italier, kanskje til og med ønsker å forlate EU. Så hvordan ser du på en måte på EUs stabilitet nå? Og kanskje også i lys av det Merkel og Macron kommer rundt den nye pakken? Ja, jeg tror det er rimelig å si at også EU har trekket en del lærdommer av denne pandemien. Det mange glemmer er jo at når man snakker om at men EU har ikke gjort noen ting, så er jo det for det første ikke riktig, men det er jo også fordi i begynnelsen så gjør man jo det som er arbeidsdelingen mellom EU og landene, nemlig at helsepolitikken er nasjonal. Og så tror jeg en av lærdommene man har trukket av det, er at man trenger faktisk mer EU på det området enn det vi har i dag. Og så trekker jeg av og til litt på smilebåndet når jeg hører at hjemme her, så er kritikken da særlig fra Senterpartiet og SV at EU ikke har gjort nok, så er det et ganske stort paradoks all den tid de jo da plutselig vil ha mer EU enn mindre EU, og det er jo selvfølgelig positivt sett fra mitt ståsted, men det er kanskje ikke det som egentlig er Senterpartiets og SVs standpunkt. Men jeg mener jo at håndteringen av krisen har vist at EU kommer til å komme styrka ut av dette også, men det er absolutt ikke sånn at veien fremover er helt slett eller rett. Og det er rett og slett fordi at krisen også har understreket og kanskje forsterket noen av de strømningene og tendensene vi har sett over noe tid i EU, og som har vært en bekymring for oss lenge. Og det gjelder jo kanskje særlig det med spørsmålet om rettsstat, demokrati, og også det å bruke fullmaktslover til å styre land så lenge man vil på dekret. Det er en negativ utvikling. Sånn at vi ser jo for så vidt et litt blandet bilde, men EUs respons totalt sett mener jeg har vært, når den da liksom først kom i gang som EU-respons, så mener jeg at den har vært god og kan alltid selvfølgelig være bedre. Og jeg mener også at et eksempel på hvordan EU har navigert er jo dette eksportforbudet mot smittevernutstyr, som vi også i noen 2-3 dager var rammet av, før vi fikk unntak fordi vi er del av det indre marked. De restriksjonene har gradvis blitt trappet ned fra EUs side, og fra og med i dag så er de borte. Og det viser jo også nettopp det poenget med liksom dynamikken og fleksibiliteten både i EU og EU-samarbeidet som er bra. Det tysk-franske initiativet er veldig interessant. I morgen legger jo EU etter planen fram sitt reviderte forslag til langtidsbudsjett. Veldig spennende å se hvor mye av det tysk-franske initiativet som da er tatt med der. Det er mange som mener at Tyskland har måttet gi ganske mye, og at dette er ganske, det er så nært opp til corona-bonds som man kan komme. Mens andre mener at dette er et reelt og godt håndslag som kan også hjelpe de skjørere økonomiene i Europa. Jeg mener det er et initiativ som for så vidt har noe annet ved seg enn det som har vært vanlig. For eksempel så har jo kommunikasjonen og dialogen med kommisjonen var ganske god i forkant, sånn at det er en betydelig støtte for flere av komponentene. Det andre som jeg synes er spennende er at det så tydelig hviler på European Green Deal, der Norge jo som utenfor land har tatt en veldig fremoverlent rolle. Og det er liksom mye av motoren i gjenopplivningen av økonomien i Europa ligger i det, og det synes jeg er en ganske spennende måte å gjøre det på, fordi at det handler ikke da bare om å komme tilbake
der man var, men faktisk til et annet sted, og gjøre en omstilling og en ombygging som man allikevel skal gjøre. Og så det klart at det mye som gjenstår, og dette her skal godkjennes i alle land det skal ratifisere, så det kommer til å bli massevis av endringer. Men jeg synes allikevel at for å avslutte med, altså for europeisk samarbeid, så synes jeg det veldig positivt at Tyskland og Frankrike nå så tydelig finner sammen. Det har de ikke gjort for mye av i det siste, og derfor så mener jeg at det i seg selv er et veldig godt bilde. Nettopp. Men noen av de andre nordiske landene er litt mer skeptisk, ikke sant? De er, og det henger litt sammen med at de, ja, og det henger litt sammen med at de kanskje må betale. Men det er det siste fra meg før vi åpner opp da. Men det er vel det at dersom dette kommer inn i multi-annual financial framework, så kan det være prisen på EØS-pengene også forventes å stige. Ja, men det er egentlig to litt forskjellige ting, fordi det vi dekker med EØS-midlene er jo 15 land i Europa som vi skal bidra til økonomisk og sosial utjevning i, og det har sånn sett ikke noe med akkurat langtidsbudsjettet å gjøre. Det som har kobling til langtidsbudsjettet derimot, det er jo de rammeprogrammene og forskningsprogrammene vi er med i, så vi er jo veldig spent på hva den endelige budsjettstørrelsen blir, for det kan få ganske stor betydning for kontingenten vår i forskningsprogrammene, og prioriteringene vi gjør av hva vi ønsker å være med i. Og det første tilslaget fra kommisjonen var jo et veldig, veldig ekspansivt og stort budsjett, som jeg tror det var flere enn The Frugal Four som syntes at det var voldsomt. Det kommer jo til å bli skalert ned, men nå kanskje da skalert litt opp igjen med tanke på krisehjelp. Så jeg tror at vi liksom, kombinasjonen nå av både sånn ren solidaritet og typen ta imot hverandres pasienter, det at vi sender helseteam til Italia, det at man jobber sammen om grenseåpninger, alle disse tingene her, er veldig viktig i seg selv. Men jeg tror også å ha et fast grep for EU om den langsiktige utviklingen for å komme seg ut av den krisen man er i nå, er kanskje et av de viktigste bildene på solidaritet. Ok, da går vi til spørsmål. Vi har fått ganske mange. Det mest populære spørsmålet har jeg egentlig tatt allerede. Det er fra Arne Melsom om Hongkong, om normalisering av avtalen med Norge, om den begrenser hva Norge kan gjøre. Så, og Kina forsøker i COVID-19 å innføre en frihetsberøvende sikkerhetslov i Hongkong, begrunnet med terrorisme som ikke finnes. Med COVID-19-restriksjoner nektes befolkningen å utnytte sin lovfeste forsamlingsrett til å gi uttrykk på sine meninger. Det er viktig at alle frie land krever at den FN-registrerte britisk-kinesiske felleserklæringen etterleves. Hva gjør Norge? Spørsmålstegn. Begrenser normaliseringsavtalen Norges rom for engasjement? Spørsmålstegn. Så det var et spørsmål. Du var inne på det. Ja, nei, altså det, bare for å gjenta det, det er ingenting i avtalen som begrenser det, og vi har vært tydelige ute senest i forrige uke, men også over tid om Hongkong, men senest i forrige uke da dette lovforslaget kom, med at det er ekstremt viktig å respektere et land to systemer og de rettssikkerhetsgarantier og friheter og menneskerettigheter som ligger i det. Så vi er veldig bekymret for situasjonen. Neste spørsmål, jeg tar det i rekkefølgen etter likes her, og det neste spørsmålet er fra... Du har blitt så hipp, Ulf, med liksom likes. Nei, det er en lang liste her, og det er nesten mulig for meg å lese, så jeg synes det var enklest å gjøre det sånn. Og, okay. Men så hvorfor er det nordiske politiske samarbeidet ikke kriseresistent? Hvorfor var det ingen felles politisk dialog om hvordan Norden samlet skulle forholde seg til pandemien da den brøt ut, og så kan jeg legge, det er fra Anna, og så kan jeg legge til også om hvordan om det har vært et nordisk samarbeid også gjennom krisehåndtering og eventuelt diskusjon rundt grenseåpning, for det er jo ikke bare folkehelsespørsmål, det er et Schengen-spørsmål også, og det er Schengen-bestemmelser som regulerer en del av de opplegget rundt åpning av grenser for eksempel. Så kanskje du kan reflektere rundt det nordiske og din politiske motstander, men også gode kollegaer. Espen Barth Eide hadde jo et innlegg i går, tror jeg, i Dagens Næringsliv, der han snakket om at tiden var kommet for mye tettere nordisk samarbeid, så kanskje du kan reflektere litt bredere om det.
Absolutt. Jeg vil jo si at det nordiske samarbeidet kanskje det som har stått fram for oss som noe av det mest verdifulle under pandemien, og jeg snakket en del om det i den EU- og EØS-redegjørelsen jeg hadde i Stortinget. Det ene er jo på det helt sånn åpenbare og praktiske, som for eksempel det konsulære samarbeidet vårt. Vi har hatt et fantastisk godt samarbeid om å få hverandres borgere hjem, altså at vi har fått plass på finske fly, finner har fått plass på fly vi har satt opp, og vi har liksom jobbet veldig godt sammen. Og så har vi også gjort det sånn at nordiske land har jo ikke ambassader i alle land, så vi har hatt en veldig klar avtale om, og det har vi for så vidt til daglig også, at kommer det en svenske til et sted hvor Norge og ikke Sverige har ambassade, så hjelper vi svensken som om han var nordmann. Og dette her fungerer veldig godt i det daglige. Vi som utenriksminister har hatt nesten ukentlige videokonferanser om hvor vi både har snakket om smitteverntiltak, grenser, nedstenginger og utvikling av situasjonen, alle disse tingene. Og det har også, altså justisministrene har nå også hatt flere møter. Utviklingsministre, samferdselsministre, vi har hatt nordiske møter på så å si alle politikkområder, og det har vært utrolig nyttig. Så jeg tror nok at det denne krisen har vist oss veldig tydelig, er at det allerede veldig tette nordiske samarbeidet vi har, det har vist seg å fungere operativt når det gjelder. Og så er vi jo, som vi snakket om da vi hadde pressekonferansen den 8. mai, om dette med reiserestriksjoner og karantene og innreise og alle disse tingene her, så er det klart at vi har jo et veldig tydelig ønske om å gjøre ting fellesnordisk, men det er heller ingen tvil om at, som vi jo også sa den gangen, at det til syvende og sist er liksom smittesituasjonen og de smittevernfaglige hensynene som kommer til å avgjøre hvilket tempo og hvordan vi klarer å gjøre ting. Men ønsket om å gjenåpne er veldig, veldig sterkt hos alle. Og det er jo veldig naturlig at vi begynner å se først til Norden, på samme måte som Baltikum nå har liksom gjort åpning seg imellom. Alle utenriksministre jeg snakker med av mine kollegaer rundt omkring i verden, gjør egentlig akkurat det samme. De ser først til nabolandene sine. Det er liksom det mest naturlige, for det er der man også har mye samhandel og mye reising over grenser og så videre. Og så må vi hele tiden vurdere på hvordan smittesituasjonen er, hva som kan gjøres og ikke gjøres. Men at det nordiske samarbeidet fungerer, det er det liten tvil om. Og vi har om noe forsterket det gjennom denne pandemien. Så det ene er de faste videomøtene, men vi er jo på WhatsApp og alt hele tiden med hverandre, så det fungerer bra. Ja, det er bra. Okay. Det er veldig interessant, det nordiske samarbeidet som på en måte kanskje ikke formelt sett er så sterkt, men som i det uformelle og det liksom tillitsbaserte er veldig sterkt på så mange områder. Kan jeg legge til en ting der, Ulf? Fordi at jeg tror bare det at det man ofte liksom i politikken forbinder med nordisk samarbeid er for eksempel Nordisk råd, som jo er veldig viktig, men som kanskje underspiller det praktiske samarbeidet vi har i det daglige, og det er det som virkelig har kommet til sin rett nå, og det er jo kanskje av den mer uformelle karakteren enn de formelle styringsstrukturene, og det er det jeg synes har vært så veldig verdifullt å se. Ja. Et annet tema som jeg regner med har opptatt deg i denne koronatiden, er jo denne prioriteten i norsk utenrikspolitikk om at Norge skal søke og få et fast sete, eller ikke fast, men et sete i det var veldig ambisiøst i FNs sikkerhetsråd. Og du hadde også en kronikk i helga, eller hva det var, om hvilke prioriteringer som skulle komme der. Og så har Sveinung, men du nevnte ikke noe særlig innledningsvis her, men du hadde en sånn web-samtale på Atlanterhavskomiteen, der dette var et stort tema, så de som er interessert i det kan se litt mer på det der. Men et spørsmål her fra Sveinung. Hvordan tror utenriksministeren at Sikkerhetsrådets handlingsevne og samarbeid kan bli påvirket av Kina og USAs eskalerende konflikt? Og hvordan kan Norge, dersom man skulle bli valgt inn i Sikkerhetsrådet nå i juni, bidra med å være en diplomatisk brobygger mellom stormaktene? Stille spørsmål fra Sveinung. Ja, det er et veldig godt spørsmål fra Sveinung. Jeg tror ikke det er noe stor tvil om at den utviklingen vi ser både i Sikkerhetsrådet og utenfor, særlig mellom USA og Kina, men generelt vil jeg si stormaktsrivalisering,
det legger jo noen begrensninger på evnen til å finne løsninger i Sikkerhetsrådet, så lenge man bruker veto, for eksempel, til å blokkere beslutninger. Sånn har det for så vidt alltid vært, og det tror jeg nok også det kommer til å være. Men det man ofte glemmer i diskusjonen er jo at de aller fleste ting Sikkerhetsrådet diskuterer og beslutter, det skjer ved konsensus. Det er faktisk ikke sånn at denne liksom, stormaktsrivaliseringen preger absolutt alt som skjer i Sikkerhetsrådet, selv om det er det inntrykket man veldig fort får. Fordi det er de sakene som når spaltene og som blir omdiskutert. Og vår rolle er jo for så vidt ikke å gå imellom Kina og USA. Vår rolle er jo bare å ta norske interesser på best mulig måte. Men det vi kan gjøre, som større land har vanskeligere for å gjøre, det er jo å bedrive mer kreativt diplomati. Vi har jo et ganske stort både nettverk, og vi har jobbet med områder som har vært viktige for begge, altså både USA og Kina. Og det gjelder for eksempel fred- og forsoningsarbeidet som vi driver, som er av stor interesse både for USA og Kina. Det er en viktig kapital for oss. Det at vi kan jobbe på en litt annen måte, det å plukke opp veldig mye av det svenskene gjorde veldig vellykka, nemlig å få samarbeidet mellom de valgte 10 medlemmene til å fungere bedre, og ta en del initiativ som gjør at du ikke er fullt så prisgitt de 5 faste, eller at du i hvert fall kan komme deg litt rundt en del av problemstillingene. Blant annet så klarte jo svenskene å få til resolusjoner på grensekryssende bistand, som har vært utrolig viktige, både i Jemen og Syria. Og det er jo ting som, den type diplomati er Norge ganske vant til å drive med. Og den kreativiteten og det spillerommet vi har, også fordi at vi snakker med alle land, vi er et lite land, men vi blir jo ikke undervurdert av den grunn. Det gir oss noe rom og noen muligheter, og det at vi har gode relasjoner til alle de faste 5 i Sikkerhetsrådet er også viktig. Jeg ser tiden løpe litt, så er ingen som har stilt spørsmål om Russland. Og jeg synes at det er litt rart å ha utenriksministeren i en web-samtale uten å reflektere noe som helst rundt Russland. For det er så viktig i norsk utenrikspolitikk og forsvars- og sikkerhetspolitikk. Og du har varslet at etter planen så skulle høsten 2020 komme en nordområdemelding. Og det er den første nordområdemeldingen på 9 år, tror jeg. Og det er den første meldingen som ville komme da etter Krim. I og for seg den første meldingen etter at Kina har blitt en, på en måte en slags litt mer av en aktør i nordområdene. Og i og for seg også den første meldingen etter at Trump er blitt president i USA, men også med litt noe annerledes, kanskje arktisk politikk, selv hvis du skal tenke på det Pompeo har sagt om Arktis. Så og den meldingen skal, hvis den skal legges frem i høst, så vil den kanskje også diskuteres i Stortinget samtidig som at Russland har formannskap i Arktisk råd i 2021. Kan du gi oss en liten sånn pre-peek på hva som ligger i denne meldingen? Hva kan vi forvente i en melding om, liksom, om nordområdepolitikken? Og har korona stoppet på en måte noe i dette? Eller har dere fortsatt til å tenke litt annerledes? Altså jeg synes du hadde en veldig sånn bra pitch i begynnelsen der om viktigheten av denne meldingen. Det setter jeg pris på. Vi kommer til å levere meldingen i høst, men vi gjør, som du sier, også selvfølgelig nå en del analyser av hvorvidt det er sånn at pandemien har innvirkning på noen av områdene vi allerede omtaler, og noe av det kan komme til å gå rett inn i det som blir, mener jeg, et av de viktige områdene i meldingen, nemlig en oppdatert utenriks- og sikkerhetspolitisk analyse. Og det har jo skjedd, som du sier, ekstremt mye siden forrige melding. Vi går jo ut en nordområdestrategi i 2017, men den bygger jo da på den forrige meldingen. Så det er viktig å få en ny oppdatert melding. Og det vi er opptatt av er jo å bevare Arktis som et område med relativt lav spenning, og det mener jeg vi har klart på en god måte, til tross for at ordbruken av og til kan være skarp, og til tross for at det kan virke utenfra som det ikke er mulig å forene interessene på noen fornuftig måte i Arktis, så er det det. Og jeg synes det finnes veldig mange gode eksempler på det, men
Da vi hadde møte i Arktisk råd i Rovaniemi, så ble det jo mye oppmerksomhet rundt to ting. Det ene var Pompeos uttalelser om Kina, og det andre var at vi ikke fikk til en erklæring fra møtet. Det interessante er, og dette bare understreker mitt poeng om at av og til må man se på hva land, heller se på hva land gjør enn hva som sies utad. Fordi samarbeidet i Arktisk råd om de samme tingene som miljø, som var det som gjorde at amerikanerne ikke kunne være med på en felles erklæring, altså henvisningene til klimaendringer og miljø. Samarbeidet om klimaendringer og miljø går veldig bra i Arktisk råd, og det fortsetter med uforminska styrke til tross for det. Det Pompeo sa om Kina var sagt med en ganske skarp ordbruk, men substansen i det er egentlig det jeg var inne på i et av mine første svar, nemlig at Kinas økte interesse for nordområdene må skje innenfor det rammeverket vi har i dag, det regelverket vi har i dag for samkvem mellom land i Arktis. Det forholder alle land seg til. Det forholder Russland seg til, det forholder USA og Kina, nei, USA og Norge seg til, og det må også aktører som ikke er arktiske stater forholde seg til. Så er det jo av andre måte, ting som vi selvfølgelig kommer til å si og skrive en god del om, er jo også den både militære og politiske utviklingen i Russland. Altså både den militære oppbyggingen vi ser og moderniseringen, den politiske utviklingen som går i stadig mer autoritær retning, og det er jo veldig interessant å se hvordan konsekvensene av det kombinerte oljeprisfallet, den økonomiske situasjonen etter pandemien, kommer til å påvirke de innenrikspolitiske forholdene i Russland. Vi har jo vært i tilsvarende situasjoner før, hvor selvfølgelig fokuset på ytre fiender har en tendens til å bli større, og evnen til å levere grunnleggende tjenester til folk blir mindre. Og kombinasjonen av de to tingene blir det ekstremt spennende å følge. Vi har en god relasjon til Russland. Vi samarbeider veldig godt om veldig mange ting, særlig i nord, enten det gjelder atomsikkerhet, fiskeriforvaltning særlig, eller miljøsamarbeid. Og det er en relasjon vi er naboer, og det, sånn er det, og da må vi samarbeide godt om de tingene vi har felles interesser av. Men samtidig så har det aldri forhindret oss fra å være tydelige på vår alliansetilknytning, og være tydelige på ting vi mener er utfordrende i naboskapet, og ikke minst de innenrikspolitiske utviklingstrekkene i Russland, for eksempel når det gjelder menneskerettigheter. Da Sergej Lavrov var i Kirkenes i fjor høst i oktober for å markere 75-årsjubileet, så hadde vi også en lang, god bilateral samtale, hvor vi også ble enige om å gjenoppta de bilaterale menneskerettighetskonsultasjonene. Det mener jeg er positivt. Det betyr ikke at det skjer revolusjon i morgen, men jeg mener det er et positivt bilde på at vi klarer å samarbeide om viktige ting. Og så er det selvfølgelig sånn også at Russland nå har gjentatt det de har kommet med i mange år om hva de mener om for eksempel Svalbardtraktaten og andre spørsmål. Det er ikke nytt i det hele tatt. Vi har svart hver gang, og vi har svart nå også. Fint. Tusen takk. Jeg ser tiden løpe her. Det er kanskje 1-2 minutter igjen. Eivind har stilt et spørsmål fordi at han sier at du har hatt samtaler i dag med 3 afrikanske utenriksministre. Hva er inntrykket fra disse samtalene? Så jeg vet ikke hvilke det har vært, men det som jeg tror er underliggende hos han er vel at afrikanske økonomier går inn i en resesjon, og det økonomiske krisene har, og det er også en humanitær katastrofe. Og utviklingsministeren skal være her på et sånt webinar 8. juni. Mest sannsynlig, så da får vi svare mer på den type ting, men kan du kanskje bare veldig kort si litt om hvordan du ser korona og utviklingsperspektiv også? Ja, altså Eivind er godt informert, jeg har snakket med både Burkina Faso, Tchad og Kamerun i dag, i tillegg til Vietnam, så det er mange, mange, man rekker jo veldig mange land på veldig kort tid i løpet av denne pandemien, så det er noen fordeler har du ikke reise fysisk. Men det er en helt riktig analyse av situasjonen. Vi er jo veldig bekymret for både den umiddelbare helsekrisen og evnen til å håndtere den, veldig bekymret for det humanitære, og ikke minst det at framveksten av både
seksuell og kjønnsbasert vold, manglende beskyttelse, menneskerettighetsbrudd også blir tydeligere i den situasjonen vi nå. Og så matsikkerhet et betydelig problem. Altså, Verdens matvareprogram har jo anslått at 265 millioner mennesker kommer til å sulte. Det altså mer enn dobbelt så mye som tidligere anslått. Og så det en enorm utfordring, og det å bistå disse landene, ikke bare i akuttfasen, men også på lengre sikt, faktisk ganske viktig, fordi det her oppsummerer egentlig det vi har snakket mye om i løpet av den timen her, nemlig at ulike former for sikkerhetstrusler kan altså forsterkes kraftig gjennom pandemien. Både kamp om ressurser, manglende matsikkerhet og levebrød, internt fordrevne, men selvfølgelig også helt grunnleggende spørsmål som at flere titalls millioner jobber bare forsvinner. Og det å ha unge befolkninger, som mange av de afrikanske landene har, uten jobb, uten utdanning, er jo en oppskrift på en forferdelig vanskelig situasjon. Og når du i tillegg ikke klarer å tilby grunnleggende tjenester til befolkningen, fordi økonomien er helt skakkjørt, blant annet da på grunn av konsekvensen av pandemien, så er det ikke vanskelig å se for seg at utfordringsbildet kan bli enormt, ikke bare i afrikanske, men også i mange andre land som er fattige og sårbare. Mm. Ok, tusen takk. Det får bli det siste ordet. Tusen takk til deg, utenriksminister, for at du tok tid til å være her. Du må løpe på et annet møte, jeg har forstått. Men du har gitt oss en god presentasjon av de grunnleggende risikofaktorene som er rundt Norge, og hvordan koronasituasjonen kan forsterke og påvirke disse risikofaktorene. Så det setter jeg veldig pris på. Og du har dekt mange områder. Og du har vist også hvordan korona kan være konfliktforsterkende og egentlig sette mange av systemene våre på utenrikspolitiske systemer på en skikkelig prøve. Så tusen takk for tiden og ideene og tankene du har delt med oss. Tusen takk også til alle de som var med her. Jeg vet ikke hvor mange som har vært der, men det er mange som har stilt spørsmål. Jeg har forsøkt å representere noen av de. Så løp videre alle sammen hver til sitt, og tusen takk for at du var her. Utviklingsministeren kommer tilbake her 8. juni, mest sannsynlig. Følg med. Takk for nå. Ha det godt. Ha det bra.